Så vi har endelig kommet fram til desserten. Og dra helt hit herifra fra hjemmeplassen vår. Det var ekstremt fint. Ok, så hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag, folkens, er tilbake med Zoon. Det har vært en uke eller to siden jeg siste gang har lastet opp Zoon. Det beklager jeg virkelig masse for. Jeg vet at Zoon er en av dem serien på kanalen som går, eller som ligger best an av. Så det beklager jeg virkelig mye for. Men nå sett, endelig så tilbake. Vi er tilbake for fullt nå. Det skal ikke bli noen fridager for meg i fremtiden nå. Nå skal vi kjøre på med to Zoon-videoer i uka. Så jeg filmet en video i stad. Eller ikke i stad, men jeg filmet en video her om dagen. Men den, dessverre, så tok ikke kamera opp. Trykket på record når jeg trodde jeg ikke recorda. K? Ja? Hæ? What? Uansett, det funket ikke. Det var ikke det. Jeg fikk ikke til recordingen. Så vi tar den igjen. Vi gjør den. I den recordingen her, eller i den episoden her, så tenker jeg at vi skal ta og dra til en sandbiome. Skal se hva jeg skriver her. Desert biome er på X på 500. X500. Og set på 1108. Så det jeg skal gjøre da, det er at jeg fikk jo en sånn veldig fin bok her av YouTube, som er en sånn YouTube-bok. Veldig kul bok som jeg fikk av YouTube når jeg var der på sånn Google-event. Så jeg skal ta og skrive opp koordinatene inn der. Jeg skal ta og gjøre det. Og der har du ikke den, vet du. Der har du ikke den. Så det er herlig. Så vi skal ta og stikke dit i dag. Vi skal gjøre det. Grunnen hvorfor vi skal gjøre det, folkens, er på grunn av den fantastiske veien som skal komme opp her. Vi ser, hvis jeg stikker litt lenger bort hit nå. Så går jeg litt bort her, så ser dere at jeg har lyse planker der. Og jeg skal også kombinere sammen sted med to blokker. Det vil lyse granplanker. Med sandstone. Samme som jeg har brukt her. Her har jeg brukt stone, eller sten. Og andesite, basically. Ok, skal vi se her nå. Det, jeg kan se dere litt hva jeg gjorde i forrige episode. Eller ikke i forrige episode, men i den recordingen som ikke var tatt opp. Da dro jeg rett og slett ned under i en cave. Husk, funker ikke heller. Det må jo funke det. Jeg vet hva det gjør, vet du. Ok, da dro jeg til cave, og så manglet jeg litt obsidian, og så dro jeg til nether, og så havnet jeg en plass som ikke har hatt noen anelse på hvor det var. Så jeg strugglet med det i cirka en halvtime på hvor jeg skulle komme hjem. Men kort til slutt, og det var egentlig ikke en spennende episode, så jeg er basically glad for at jeg ikke fikk med den der. Men vi skal på X på 500. Det var noe insane hvor langt vi må vinne her. Og så må vi sette på 1008, så da må vi, ok, så vi må vinne der altså. Det går fint, da stikker vi bare gjennom her nå. Nei, seriøst, det går akkurat ikke. Åh, det er trist. Skal vi se, går det her da? Det må jo gå her da. Kom igjen da. Ja da, det går her så herlig. Men, så vi skal i hvert fall langt unna. Nå glemte jeg å ta med spade. Det er jo kanskje superviktig hvis vi skal i en sandbiome, så kanskje er spade virkelig lurt. Jeg har ingen anelse på hva koordinatene er hjemme her, så jeg får bare ta oss og stikke hjem. Dette er en utrolig dårlig planlegging av meg. Dette er så dårlig planlagt, Fredrik, at du, dette er flaut, altså. Dette er ikke greit. Dette er ikke kul på noen slags måte. Du skal til en sandbiome og mine sand, og du har ikke med spade. Du vet heller ikke koordinatene hjem. Hvordan skal du klare deg ellers i livet, Fredrik? Hvordan skal du gjøre det? Skal vi se her nå. Nå må vi virkelig ta oss og komme oss av gårde, og komme oss dit vi skal. For nå har jeg ikke lyst til å være lenger, nå har jeg lyst til å få tak i mer, eller nå har jeg lyst til å få tak i sand, så jeg kan ta og dekorere og pynte og fingjøre øya mi, eller dalen min, Noravins dal. Ja, det blir bare egentlig det. Det er bare rett og slett herlig. Så, kom igjen da, kan ikke stå og vente på deg. Oi, nei, du skal ikke, ok, ja greit, å, kom igjen, nei, en ting som er dumt med enig er at du klarer ikke å dytte hesten like godt som du gjorde før, så det er litt sånn teit egentlig, men vi overlever det, så da tenker jeg egentlig at dette kan ta noen minutter, vi skal på X på 500 og sette på minus 1800, så det kan være at dette tar en god tid, så da er vi egentlig basically tilbake når jeg har funnet det. Så, vi har endelig kommet frem til desserten, og dra helt hit herifra fra hjemmeplassen vår. Det var ekstremt langt. Jeg har legit nå, seriøst,
så har jeg faktisk konstant med hesten min ridd hele veien fra hjemplassen til hit på 8 minutter. 8 minutter. Seriøst, det tok sånn tid. Og en ting som også irriterer meg, er at faktisk den eneste plassen, eller den dødstørten her, det er faktisk den eneste plassen som er nærmest der hvor jeg bor. Og hvordan kan jeg si det? Jo, jeg har sjekket på en nettside som heter Biomefinder. Det er rett og slett at jeg finner der jeg biome med. Da har jeg tatt Desert Biome. Jeg finner det på da nettet, og så legger jeg en side, altså den frøet til verden her. Og så finner jeg hvor biome er. Så, men jeg har aldri funnet ut det. Jeg ser at det er veldig mange mobs ut, veldig mange skrevne mobs. Så jeg skal ta og så hoppe ned på den. Nei, det der var ikke lurt. Ok, skal vi se nå, hva er det her for noe? En pil? Oi, shit. Nei, sør nå. Kompis. Ok, det gikk jo mye lettere når jeg hadde den i midten, altså under crosseret. Når jeg hadde denne tingen der. Ok, men det er jo herlig. Så skal vi se nå, hvis du kompis, du skal få lov til å bli med til fight. Og så bang, og bang, herlig. Det er når du har armor, det er liksom armoret som liksom avgjør her. Ok, skal vi se nå, så jeg skal legge meg her i senga. Nå kommer det zombies, men jeg får bare ta og legge meg i senga nå, og bare vente på at de sniker litt rundt. Jeg skal ta og sette den hesten min i rekkeverket her, eller i gjerdet. De her kommer etter meg som noen galinger også, jeg lover. De kommer etter meg som noen galinger. Og så sugarcane også. Jeg tenker at jeg tar og lager en liten sugarcane farm, noe som jeg først er her. I den desert biomen her, så jeg faktisk har litt muligheten til å gro det også, siden at vi må også tenke på litt enchantment. Denne videre her også, det tror jeg er ganske lurt. Så skal vi se nå, her har vi dem, jeg skal bare ta og, oi, får vi sticks av dem? Det var en ny update, for det har ikke jeg vært borte før. Jeg har ikke vært borte for sticks av de følelsene der. Det har jeg ikke vært borte. Herre Jesus, fred, Gud og allværemann, hvor kom du fra? Hvor kom du fra, kompis? Du må jo være død snart, men du er oppe i sollyset. Bang, bang, ok, goodbye my friend, goodbye. Sånn, da vet du, herlig. Så da må jeg egentlig ta og begynne å samle inn mye sand. Og det her tror jeg kan ta tid. Det tror jeg så absolutt. Så vi er tilbake når vi har fått alt sandet på plass. Så da er vi endelig tilbake til basen vår, eller til hjemmeplassen vår. Det er godt å være tilbake, selv om jeg har gått nå i cirka kanskje en halvtime eller mer. Det kan være at ting er litt annerledes også, for eksempel lyset eller noe sånt annet. Fordi at jeg recordet den delen dere nettopp så nå, den recordet jeg i går kveld, rett før jeg la meg rundt i 11-tida. Så jeg fikk dessverre ikke til å gjøre ferdig den recordingen, så derfor måtte jeg bare stoppe til nå, klokka er rundt 10, og gjøre ferdig den recordingen, så jeg kan recorde enda flere videoer. Men yes, som dere sikkert ser, så har jeg fått tak i en del sand. Det er veldig mye sand nå. Jeg skal ta med Birdswoon her. Birdswoon, det er vel lyse eikeplanker. Hvis jeg skriver på language her nå, så går jeg ned på, skal vi se her nå, hvor er du norsk? Norsk, nynorsk, du er norsk, vet du. Skal vi se her nå, hvis du bare forandrer til norsk. Ferdig, så heter det her så mye bjørkeplanker, ok, dette er bjørkeplanker, den rei, og så har vi sand, ok, herlig, jeg er ikke så veldig komfortabel med norsk, siden jeg er mest vant til engelsk, men det skal gå fint akkurat nå også, det skal det. Vi trenger enda en spade, så vi kan grave litt mer i jorda, for nå tenker jeg at vi må ta oss og lage oss en vei opp hit. Jeg tenker egentlig ikke å ha plassen vår her og bo her, men jeg tenker bare å ha det her som en liten sånn, hva skal jeg si, en liten sånn backup kanskje. Nå må du get away. Den nye oppdateringen, det synes jeg er en naturlig snål oppdatering egentlig. Jeg føler at skelettene er utrolig mer kraftige, de er veldig mye mer powerful, hvis jeg skal si det på engelsk. Nå ser jeg at det er bare livet alt sammen, vet du, jeg har gjort det. Øksa med der, jernspaden her, og vi må lage oss en vei bortover. Det skal vi ta oss og gjøre også, det skal vi ta oss og gjøre. Så jeg tror det her kommer bli ganske fint, jeg tror det. Jeg får vente og se her nå. Bare vente litt rann her nå, så bare gjør det litt under lenger, eller forlenge den her. Der. Så ser det ganske sånn, ser ganske fint ut, det gjør det. Jeg liker å bruke slabs i stedet
for sånn, sånn planke som her, på grunn av at de skjer jo ikke under her, vet du. De gjør jo ikke det, og jeg sparer så mye mer på det, hvis jeg ikke har masse av den ressursen, og det har jeg heller ikke, så jeg sparer veldig masse på det her også. Jeg gjør det. Kanskje, sånn, der har vi fått gjort det. Jeg skal ta og gjøre om fire stacks med sand til sandsten. Sandstone. Jeg liker sånn egentlig å si alt på norsk. Jeg gjør det. Jeg skal innrømme å si at jeg liker å si alt som er på norsk. Så nå blir det litt mer forståelig for dere som er litt yngre også, som ikke forstår veldig masse, eller som vet det. Men jeg føler det at jeg må si det på norsk også. Jeg gjør det. Hva vi ser nå? Sandstone skal her, og da ser jeg at det blender perfekt sammen inn. Jeg ser jo det med en eneste gang. Dette er så fint. Jeg bare... Liksom, det er der i dag, liksom. Dette er nydelig. Dette er fint, altså. Jeg digger det her. Hva vi ser nå? Sånn, og så... Jeg vet ikke helt om hvordan jeg skal gjøre det. Jeg bare prøver å lage et... Jeg har ikke noe spesielt mønster på det. Overhovedet ikke. Jeg bare plasser ut helt tilfellig. Det er ikke noen store greier egentlig, så absolutt ikke. Så jeg bare plasserer ut sånn som jeg føler for det egentlig. Og så forhåpentlig så skjer det bra til slutt. Jeg får håpe det. Skal vi se her nå, så jeg bare tar og forandrer litt på en del ting her nå. Replace det, så skjer det så bra ut det. Altså når jeg kombinerer ned to blokker, så skjer det så mye bedre ut enn om jeg bare har hatt en vei til blokk liksom. Så, men jeg har tenkt å lage en ny, eller ikke serie, eller kanskje sånn liten sånn miniserie om hvordan min byggestil er, for jeg har en ganske sånn, hva skal jeg si, jeg har en ganske sånn snedig byggestil, som jeg har veldig lyst til å vise dere, så veldig mange av dere er veldig interessert til å se på at jeg bygger også, så det kan være at det blir aktuelt, det kan det, jeg skal prøve å få det til, men det krever mye tid, og det krever mye ting som jeg dessverre ikke har. Så vi får se, det blir spennende. Så det kommer i alle fall, hvis det skal være noe som kommer videre, eller hvis det skal være en serie som kommer på kanalen, så kommer det i alle fall om en liten stund, vil jeg tørre å påstå. Ja, ok, sånn, der fyller jeg inn bare med litt sånn skrot, eller ikke skrot, men sandstone her, sandstein. Der, sånn, og så fyller jeg tilbake med birch her igjen. Se jo, herregud, det her ser jo så bra ut. Da skal jeg bare vise dere her nå. Der, det ser jo helt, det ser jo lekkert ut, det gjør jo det. Fint altså, det her er fint. Når du bygger så mye som jeg gjør, eller jeg bygger ikke liksom sånn kjempe masse. Men når du bygger en del på Minecraft, sånn som jeg har gjort nå, eller har gjort en del fra ung alder til... jeg gjorde det da jeg begynte å spise oen. Her selvfølgelig skjer av det at jeg tar ut, eller tar av det dekket, liksom det ting jeg dekker for. Men jeg begynte jo med Minecraft og selve bygging. Det begynte jeg med... for veldig lenge siden. Jeg begynte ikke å bygge aktiv før kanskje et år siden. Hvor jeg virkelig satt meg for det her, vet du. Minecraft, bygging, det er artig. Det er kjempeartig. Det satte meg inn for liksom et år tilbake. Så da... Beklager der. Men da... satt jeg egentlig og fikk litt inspirasjon da. Jeg hadde sett fra en veldig dyktig YouTuber. For jeg spilte på en server. Jeg var veldig stor fan av kortfilmerne til YouTuberen... Til YouTuberen av Crafted Movie. Det var veldig fete og kule kortfilmer. Jeg digget dem og satt hele dagen lang i ferien min. Jeg husker veldig godt det var sommerferien. Jeg virkelig bestemte meg for at nå... Fredrik, nå skal du begynne å bygge. Dette har du virkelig interesse for, og nå... synes jeg du skal ta det til et nytt steg. Og det gjorde jeg. Så jeg... fikk veldig mye inspirasjon til å bygge. Og siden da så har jeg egentlig ikke stoppet. Men inspirasjon og sånn, det er veldig, veldig, veldig viktig. Inspirasjon, det er kanskje det viktigste som dere bør ha med dere. Det er så viktig, dere aner ikke hvor det viktige det er å ha en inspirasjon. En inspirasjonskilde. Så det er egentlig et veldig stort tips hvis du har også lyst til å begynne med YouTube eller bygging. Finn deg en inspirasjon. Det er så viktig. Men der er vi ferdig med veimåret. Så tenker jeg at jeg skal sette opp litt sånn birch leaves og litt sånn dekorere det med
Litt sånn livs her sånn. Kanskje ta med litt gress bortover her nå. Sette opp noen sapling som ikke kan gro. Jeg vet ikke, det er veldig mye unikt ting vi kan gjøre. Så jeg gleder meg vel masse til at vi har fått virkelig den byen her til å, eller den dalen, eller hva det er. Jeg husker ikke helt hva vi kalte meg. Jeg husker, jeg må bare, jeg får så mye kommentarer på hva den byen her skal hette. For det er så mange som akkurat ser denne episoden. Det synes jeg er kjempegud at dere gjør. Så jeg har ikke bestemt meg helt for navnet nå, men jeg skal ta oss og gjøre det veldig snart. Så jeg gikk det så veldig lenge heller til tilbake med en ny episode av Zoen. Og jeg føler at Zoen er en spennende serie. Dere tar den så godt imot at jeg bare har lyst til å lage så mange videoer. Så det kan bli ganske kult, det kan bli ganske fett. Så da har vi egentlig fullført det her. Jeg kan ta den her i nummer 2, ta den her. For det skjer så badass ut å ha et sverd og en pickaxe. Det gjør det, jeg digger. Så da må jeg si tusen hjertelig takk for å stå på episoden her. Det kan være at kanskje ikke blir så veldig spennende, men det er i alle fall, det er litt annet. Dere får se hva jeg driver med, og dere får se litt hva jeg bygger. Ikke bare at jeg går ned mine, eller plasserer ditten og datten. Jeg gjør veldig mye unike ting, chat. Og denne recordingen her har tatt meg kanskje en time å recorde alt sammen. Jeg tror jeg har satt ekstremt hardt å jobbe med den her. Det er jeg ganske sikker på at det er sant å gjøre, for jeg jobber veldig, veldig hardt med redigeringen mine for tiden nå. Du har sikkert merket opp de nye introene og hele pakka. Jeg digger de nye introene selv, jeg liker å gå unikt ut. Så da må jeg si tusen hjertelig takk noen gang for at du så videoen her. Jeg er stort takknemlig for at du kjøper filmen din, så ta gjerne og trykk igjen en like. Ta gjerne også kommenter, ta gjerne også abonner. Og likte videoen, så ta gjerne og fortelle til kompisene dine. De er sikkert veldig glad i Minecraft dem også. Og hvis ikke likte den, så ta gjerne og fortelle til meg, for at jeg har veldig lyst på å lage bedre content og innhold til dere som ser på videoene mine. Og det klarer jeg ikke å gjøre hvis dere ikke sier ifra. Så da ønsker jeg at du følger meg på Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat, you name it. Og så får du ha en riktig god dag videre, så snakkes i morgen med en ny video. Ok, ha det bra.